Yes, nå skal vi sjekke bildet i kameraet vårt på 24 frames versus 25 frames. Og nå står det 24, så det kan se, jeg bare tar den bort litt. Du får se litt på, oi, jeg har litt autozoom utfordringer her. Men så du får se litt på min vakre skjorte heter det. Ikke sant? Mitt vakre hjem, og du ikke komme med mitt vakre kone, for da jeg kødde med deg, ikke sant? Så se litt sånn, skal gjøre litt sånn med armen for å sjekke. Det vi fant ut i går, eller ikke vi, det er feil, det var min kollega Audun som sammenlignet forskjellige innstillinger på kamera og lekte litt, og han fant ut at det var bedre bilde når kameraet står i 24 frames i sekundet enn når det står i 30 frames. Og så gjorde han litt research, så fant han ut at når kameraet står i 24 frames, så bruker kameraet en større del av bildesensoren til å filme. Altså sensoren er det som tar imot bildet. Når det er 24 frames, så er det fullt, så er det 6K, mens i 30 frames så er det litt mindre enn grunn. Sånn at hvis du har samme zoom-setting på 30 frames, så vil du få et mindre bilde ved zoom inn mer da. Men så fant jeg ut at heldigvis så er det sånn at når du har bildet i 25 frames, så bruker den også den samme bildet, like mye av bildesensoren som det gjør i 24 frames. Så derfor så burde bildet være likt på 24 og 25, og det er det vi skal teste ut nå. Så her ser vi 24 først, og så 2 sekunder. Snart skal jeg vise det i 25. Litt sånn, sjekke litt bildet. Vi har shutteren på 50 nå. Jeg synes det er kult det. Men vi sender alt ut i 59,94 for å på en måte ha en så høy sample rate, eller frame rate, at det ikke blir noe borte, noen frames på veien, da, håper jeg. I hvert fall det som er teorien. Vi får se. Yes, da er vi tilbake igjen i 25 fps. Ser bildet, det skal i hvert fall være ganske likt nå. Jeg måtte gjøre om kamera fra PAL til NTNC, da rebootet jeg kamera. Så, og da må du stille inn zoomen på nytt. Så skal jeg gjøre litt sånn, sjekke om det er noe forskjell. Du ser hele bildet, ser mitt vakre ansikt. Jeg vet ikke om kona er enig med det, men samme det. Ikke sant, så her ser vi. Nei, dette er så merkelig, jeg er så vant til å se meg selv speilvendt, så jeg skulle liksom vise, sånn blir det riktig, ikke sant? Der ser du den PAL-greia. Så nå er det europeisk standard da, og det er litt deilig egentlig, det er det samme som NRK bruker og TV2 og alt sånt, så veldig spennende nå å se om det er noen forskjell, ikke sant, sånn, danse litt, yes, jeg synger sånne barnesanger for tiden, jeg vet ikke om jeg skal dra inn nå, men bare hale ut tida litt, det er veldig fint, det er mest for å sjekke, ja, sånn er bildet i 25, så håper dette var nyttig, hvertfall for meg og for dere.